Nå så tenkte jeg å vise dere det jeg kjøpte i London. Altså en innkjøpsvideo. Så da kan vi egentlig bare begynne. Ja. Vi var på en sånn undertøysbutikk som heter La Senza. Den var prikk lik Victoria's Secret, egentlig. Bare at de heter noe annet. Og der kjøpte jeg to BH. Og de kostet 10 pund hver, de var på salg. Og så kjøpte jeg bare litt truse. Pluss noen som ligger til vaskeplass. Så var vi på River Island, og der hadde de veldig mye fint. Der kjøpte jeg den her, bikini over den. Vent litt. Jeg kjøpte denne her bikini-overdelen, og den kostet 17 pund. Det med sånn, det er diamanter, eller ja, bling på. Og så kjøpte jeg denne her shortsen med glidelås på siden, og den kostet 25 pund. En peplum top med smykke på, som er åpen i ryggen. Og den husker jeg ikke helt hva koster, men noe med 20 pund, tror jeg. Og den synes jeg elsker den. Den er dritfin. Og sånn her, som jeg ikke vet om er en genser eller en jakke. Den er liksom ganske tynn, men ikke drittynn. Og den koster 45 pund, det er det dyreste jeg kjøpte der nede, men den var dritfin på. Bettina kjøpte samme. Og en helt vanlig shorts i blå. Jeg husker ikke helt hva den kostet, men noe med, jeg tror den kostet 20 pund. Og så kjøpte jeg en dritfin strand. Jeg kan ikke snakke når jeg er syk, sorry. En dritfin strandkjole. Som jeg skal bruke nå når jeg skal til siden. Den ser sånn ut. Jeg elsker den. Den er skikkelig fresh. Og den koster 28 pund. River Island er en litt dyrere butikk enn de andre. Og den her kjøpte jeg på River Island. Det var en rosa, helt vanlig mappe. Jeg vet ikke hva jeg skal bruke den til, men jeg kjøpte den faktisk kun fordi den var rosa. Hadde den vært svart, så hadde jeg aldri kjøpt den. Den kostet 13 pund. Så var vi på Forever 21. Der har jeg bestandig funnet mye. Jeg har vært der to ganger før når jeg har vært i syden. Nei, i USA. Og da har jeg bestandig funnet dritmye der, men nå fant jeg nesten ingenting. Jeg vet ikke om det bare var en kjedelig butikk, men i hvert fall jeg kjøpte den her rosa skjortetoppen som kostet 13 pund. Den er litt lenger bak enn foran. Og så kjøpte jeg denne skjorta som har en dobbelt krage, en i svart og en i hvit. Det synes jeg var litt fedt. Så den er helt vanlig ellers. Og den kostet 16 pund. Jeg kan ikke hoderegne pund over til norske, så dere får bare gjøre det selv, hvis dere lurer. Og denne genseren, som det står love på. Husk ikke pris for det når jeg tatt av prislappen. Og på Topshop, det var den første butikken vi var innom. Da var det egentlig ikke noe særlig billig. Det var helt ok priser, men det var ikke så mye fint der. Jeg kjøpte denne toppen, som er gjennomsiktig med blonde rygg bak. Og den kostet 15 pund. Og så kjøpte jeg en kjole i petite-avdelingen. Den er helt tight, den synes jeg er dritfin på. Så har den en åpning her nede under puppene på magen. Den kostet 26 pund. Så var vi på
New Yorker. New Yorker. Eller hvordan faen man sier det. Der har jeg bestilt fra nettsiden mest for en god stund siden. Da har jeg kjøpt den her toppen. Og den her genseren. Som koster 13 pund. Den har sånn her diamant. Jeg vet ikke hva det er. Bare sånn her sølvgreier over hele det gjennomsiktige greier. Og det er smykke. Det er dritfint. Og det var ganske dyrt. Det koster 15 pund. Like mye som mange av klærne har kjøpt, liksom. Men det er fint. Og de her armbandene. Jeg er syk, unnskyld. De her armbandene. Som koster 5 pund. Så var vi på en som Maurits, og det er en butikk som vi har selv i Norge, men de har ofte mye mer i utlandet enn de har i Norge, så det er verdt å ta turen innom. Den ene som er liksom, vi var på Oxford Street, der hadde de liksom 4 store etasjer med klær. Da kjøpte jeg denne genseren. Og denne shortsen. Så var vi innom Claire's, som er en butikk som har egentlig mest på sånne her hårting og dildal og mye for unger. Da kjøpte jeg denne hårklypa. Den synes jeg er dritsøt. Jeg elsker hårklypa. Og en sovemaske med sløyfe og glitterøyenvipper. Hvorfor må jeg kjøpe så mye teit? Og så var vi på Bodyshop. For vi trengte fuktighetskrem, og da kjøpte jeg en fuktighetskrem. Og en lipbalm. Og den billigste butikken vi var innom var selvfølgelig Primark. Stappfullt med folk. Det var ikke mulig å komme seg mer enn en meter uten at man måtte stoppe og gå sånn her mellom alle. Det var dritmye folk. Jeg ble faktisk... Man klarer ikke å finne ordentlig alt man har lyst på når det er så mye folk. Og siden jeg ikke orket å prøve noe klær, jeg vet ikke om de har prøverom der en gang. Så kjøpte jeg bare denne toppen. Jeg trodde det var en peplumtopp. Det ser jo sånn ut. Når den er sånn her liksom. Men så var det ikke det. Det er bare en vanlig topp med åpning i siden. Den ser helt grei ut, og den koster 5 pund. Så det er ikke så nøye. Men så kjøpte jeg heldigvis en topp som jeg egentlig ikke skulle ha. Den her. Den er dritliten. Jeg blir aldri å bruke den. Men den koster også 5 pund. Og så kjøpte jeg verdens søteste tøfler. De er dritgode å gå i. Så de blir nok brukt mye. Og en BH. Og en til BH. Jeg skjønner meg ikke på størrelsen der nede på BH-en. Der er 34 dobbelt D. Jeg har ikke prøvd den, men den passer jo sikkert ikke så god som jeg er på å gjette på min egen størrelse. Men jeg skjønner ikke hva 34 er. Ja. Og en truse. Med sløyfe og paletter. Så kjøpte jeg en veske. Den kostet 9 pund. Så det var ikke så dyrt. Og en sminkeveske. I rosa. Og så kjøpte jeg en... Tuperingsbørste, rosa, selvfølgelig. Jeg har kjøpt så sykt mye rosa der nede. Skjønner ikke.
Jeg blir tiltrekt av fargen. Og en foundation og concealer kost, som selvfølgelig selveste kosten er rosa. Og den her sminkekosten. Den koster 1 pund. Og det var kun derfor jeg kjøpte den. Den er jo fett dårlig kvalitet. Jeg skal bare ha den så pynt. Nå ikke ser noe. Det er ikke verdens beste kvalitet når jeg kan rive av hårene med en gang. Men Primark er jo billig kjede, så. Den skal jeg ha på, til pynt på badet mitt. Så. Jeg er så dum. Så kjøpte jeg sånn neglelak som man tar først på neglelaken. Og så tar man sånn perle. Perle. Jeg snakker jævlig utydelig. Men man tar sånn perle i en sånn trakt og tar opp på neglelaken når den er våt. Det blir fint. Og en bandana. Plaster. Jeg kjøpte de plasterne fordi de var, boksen var rosa. Som alt jeg har kjøpt som er rosa. Så kjøpte jeg en hårbørst og en kam i lag, som liten å ta i veska. Hårstrykk. Man får aldri nok av det. Og hårklipper. Og shingelnåle. Og en liten saks til negler, eller hva faen man vil bruke det til. Et smykke. Et par øredobber. Et par øredobber med fjær. Og diamant og gull. Et hårstrykk med svær sløyfe. Smykke med masse kors. Perlearmband. Og to par tøysko i svart og hvit. De kostet 3 pund per par, så kjøpte det bare. Og en sånn her, jeg vet ikke faen hva det heter, pengepung. Jeg har i hvert fall bare små penger i den. Men nei, den var så søt, den var rosa. Jeg måtte ha den. Med nagler på. Og tannbørsta. Kostet under 10 kroner. Jeg måtte ha den. Og så kjøpte jeg 4. Sånn her da. Nagler for 1 pund hver. Det er med lim. Et par i leopard, og et par i dem jeg har på, som er som mønster øverst. Og så to vanlige som fransk manikyrutseende. Så kjøpte jeg en pengebok i rosa. På vei ned måtte jeg kjøpe en ny hårspray, siden jeg rakk ikke flyet. Jo, jeg rakk flyet. Men jeg rakk ikke å sjekke inn bagasjen på flyet. Fordi innsjekkingen var egentlig stengt, så jeg måtte bare løpe opp med bagasjen igjen av sikkerhetskontrollen. Og derfor tok det min hårspray, og da måtte jeg kjøpe ny. Og på tax-free på tur hjem, tax-free i London, kjøpte jeg denne parfymen, Vera Wang, Pink Princess. Og jeg lovde at det var den søteste parfymen. Og det er så fin! Rosa paljetthjerte. Og på toppen er det en krone som man tar av for å spraye på, så er det en ring også. Og den lukter godteri. Den lukter så sykt godt, så det var det jeg kjøpte i London. Jeg håper dere likte innkjøpsvideoen, så er det vel et par måneder til neste videoblogg kommer. Hei da!